Thank you, run. Hjertelig godt til en ny episode på min kanal, Dagspillet. Det her er Run med 3D-jon, eller jon? Og jeg er ikke Herobrine! Jeg er Herobrine. Nei, jeg så den du ikke var Herobrine. HÄ?! Sier du at jeg ljuger? Men det stod noen sånn soul-ting-ting-ting. Som er Herobrine. Dessuten, der er du! Jeg bor. Okay, hva er det Herobrine gjør? Fortell meg myten. Eller noe sånt. Hjelp! Jeg skal rundt deg hele tiden. Nå nærmer oss! Jeg råkner en gang. Jeg hater Herobrine. Jeg hører sånne ekle lyder. Jeg hater det. Sånn som Martin, sånn som søsteren min når hun promper. Åh, ekle lyder. Kanskje. Åh. Det er som en skrekkfilm. En etter en blir sånn drept av Herobrine uten noen av oss vet det. Jo, det står i chatten. First shard capture by Axe. Lillebror 8. Og det er ikke min lillebror. Hei, bror. Hvorfor brenner det her inne? Jeg skal. Personer! Hjelp. Du må søke ly i sånne hus. Her kan vi sove. Hæ? Æ, personer! Jeg kan ha en Herobrine. Det skjedde når jeg slo den. En hund! Hei, dude. Hei, dude. Hei, dude. Hei, dude. Hørte du det? Jeg vil lyn. Ok, hybsio, det er noe galt med det. Vi er fanget! Jeg vil enchante! Jeg er i level 692! Jeg mister level! Blade of Heroism! Det var rart. Swig! Nei, du må ta 360! 360! Du ser på meg nå! Jeg ser ikke lydet du sa. Let it go! Let it go! Axel. Den Herobrine er dårlig. Survivors, seks stykker! We have to beat the hero, bro. Det er en innmari lang runde! Åh, ja! Jeg liker det. Game over! Woo! Så på,
Legg inn en like, og abonner hvis du ikke har gjort det. Ha det bra!